Ja, president, for å nå målet om å redusere klimautslippene i Oslo med 50%, som de har vedtatt, er det helt nødvendig å avslutte all oppvarming av bygninger med fossil olje. Regjeringen har skapt usikkerhet om et slikt forbud ved å foreløpig eller helt avvise forbud mot bruk av fossil fyringsolje i næringsbygg når det er kaldt, såkalt topplast eller spisslast. Spørsmålet mitt til statsråden. Vil statsråden følge opp regjeringserklæringens mål om å forby all bruk av fossil olje til oppvarming av bygg, og når vil han fremme forslaget? Statsråd Vidar Helgesen, vær så god. President, det er viktig å sikre overgang til fornybare oppvarmingskilder i bygg for å redusere klimagassutslipp. Og som representanten Holmås sier, så ba Stortinget i klimaforliket i 2012 regjeringen om å innføre et forbud mot fyring med fossil olje i husholdninger og til grunnlast i øvrige bygg i 2020. Og dette er også reflektert i regjeringserklæringen. Miljødirektoratet har på oppdrag fra Klima- og Miljødepartementet laget et forslag til forskrift. Det forslaget gjør nå Klima- og Miljødepartementet noen ytterligere vurderinger av, sammen med andre berørte departementer. Og så har Stortinget i tillegg i fjor bedt regjeringen om å vurdere å utvide forbudet til også å omfatte topplast. Den vurderingen gjør nå regjeringen. Vi utreder mulig innretning og konsekvenser av å utvide forbudet til å omfatte topplast. Og regjeringen vil komme tilbake til dette så snart de vurderingene er klare. Vi er opptatt fra regjeringens side av at forbudet skal være klart i god tid før det trer i kraft, slik at de som berøres av forbudet får tid til å tilpasse seg. Men samtidig så er det jo helt klart at når Stortingets vilje er så klar, regjeringserklæringen er klar, så har de som fyrer med fossil olje fått et klart signal gjennom klimaforliket at de må finne alternativer til fossil oljefyring. Og det er derfor en forutsigbarhet innebygget her. Og Stortinget vil på egnet måte holdes orientert om arbeidet. Det første oppfølgingsspørsmål. Takk skal du ha, president. Statsråden tar seg litt inn her igjen i forhold til det som sto i statsbudsjettet i fjor, der det nemlig sto at det ble at vurderingen av spisslast ville bli skjøvet på til senere. Og derfor vil jeg bare sitere regjeringserklæringen. Her står det nemlig: regjeringen vil sikre utfasing av fyring med fossil olje i alle offentlige bygg innen 2018, og forby bruk av fossil olje i oppvarming av alle bygg fra 2020. Enovas støtteordning til konvertering og utfasing av oljefyr styrkes. Her står det altså ikke, sitat, det skal fortsatt være lov til å fyre med fossil fyringsolje når det er kaldt, eller spisslast, topplast. Hvis regjeringen innfører fyringsoljeforbud i alle bygg når det er både varmt og når det er kaldt, vil Norge kunne kutte 1 million tonn CO2-utslipp årlig. Det er avgjørende tiltak for å nå klimamålet i 2020. Mener miljøvernministeren at det er riktig å innføre et forbud mot fyring med fossil fyringsolje for gamle Olga i rekkehus, mens Olav Thons hoteller skal få fortsette å fyre med fossil fyringsolje når det er kaldt? Statsråd Vidar Helgesen, vær så god. President, det er helt riktig som representanten Holmås sier, at dette er et tiltak som er viktig i klimasammenheng. Det er riktig nok noe uklart hvor stor utslippseffekt det vil ha. Det er et stort spenn i vurderingene. Og det er jo en av grunnene til at forslaget til forbud må konsekvensutredes nøye og vurderes i henhold til utredningsinstruksen. Det er jo sånn at Stortinget ba om at forbudet og utfasingen må utformes med nødvendige unntak, og slik at forsyningssikkerheten ivaretas. Og Stortinget ba også om at disse unntakene må utredes nærmere. Og da er det ikke naturlig for meg å gi bastante svar i dag. Vi har på toppen av det utgangsvedtaket fra Stortinget fått anmodningen om å vurdere å utvide forbudet til topplast i næringsbygg. Og den vurderingen krever omfattende faglige analyser, og de gjør nå blant annet Miljødirektoratet og NVE og Klima- og Miljødepartementet. Ja, takk skal du ha, president. Det hadde vært bra å få et svar fra statsråden på når vi kan forvente å få dette til Stortinget, fordi at vi vil jo gjerne behandle dette for å gi alle best mulig tid. Ifølge Oslo kommunes klima- og energiplan så står bruk av fyringsolje til oppvarming av bygg for 250 000 tonn CO2 i klimagassutslipp. Dette er en fjerdedel av de samlede klimagassutslippene fra fyringsolje i hele Norge, og 20% av Oslos klimagassutslipp.
Hvis regjeringen ikke innfører forbud mot, eller ikke foreslår å innføre forbud mot all fyring med fossil fyringsolje, så vil det i realiteten bli umulig for Oslo å nå målene sine om utslippskutt på 50%. Selv om statsråden ikke kan garantere forbud mot å fyre med fossil olje når det er kaldt, kan han åpne for at mer ambisiøse miljøkommuner som Oslo kan få anledning til å innføre lokale forbud mot all bruk av fossil fyringsolje til oppvarming av bygg, eller vil han eventuelt trenere Oslos klimaambisjoner? Statsråd Vidar Helgesen, vær så god. President, jeg har for det første ingen ambisjoner om å trenere Oslos klimaambisjoner. Jeg har heller ingen ambisjoner om å se bort fra at vi har klare anmodningsvedtak fra Stortinget. Men jeg ber om forståelse for at Stortinget har selv bedt om at disse tingene må utredes grundig, blant annet ut fra hensyn til forsyningssikkerhet, og at innrammingen av eventuelle nødvendige unntak også må gjøres. Og det tar noe tid, men det blir viktig å få dette på plass så raskt som mulig. Og det er klart at jo raskere vi kan gjøre det slik at folk får innrette seg før 2020, desto bedre. Men folk bør heller ikke være i tvil om hvor dette bærer. Vi har i regjeringserklæringen et punkt om et slikt forbud, og det ligger også til grunn for Stortingets anmodningsvedtak.